Kjære alle sammen, da vil jeg ønske dere velkommen til en svært viktig konferanse. Og det vil jeg også. Vi vet jo at trusselen mot både IKT-systemer og IKT-programmer er økende. Og derfor så er de tema som dere skal drøfte nå av særs viktig betydning. Ikke bare for det offentlige, men også for det private. Og dette er altså konferansen om sikker ledelse og cybersikkerhet. Og jeg tror det er svært viktig tema å diskutere, både for ledere og medarbeidere. Situasjonen rundt informasjonssikkerhet er ikke god nok i Norge. Både i det private, men også i det offentlige, så vet vi at det er mye å gjøre for å heve tryggheten og sørge for at man nettopp ikke får det jeg vil kalle kriminelle anslag mot utrolig viktige IKT-funksjoner. Vi har jo sett blant annet forsøk på sabotasje av viktige industrisystemer, men vi ser jo også at IKT i veldig stor grad kan brukes til å drive selvstendige kriminelle handlinger gjennom internett. Og det er derfor det er så viktig at vi alle nå bokstavelig talt skjerper oss og får til en bedre sikkerhet. Vi skulle gjerne vært der, både Knut og jeg. Og jeg vil ønske alle dere som er til stede i salen en god konferanse om et viktig tema. Velkommen til konferanse. Vi ser jo trusler på mange slags nivåer, og trusler som rettes mot mange aktører. Både det private og det offentlige. Og det er trusler som går i retning av å drive rene kriminelle handlinger. Det er trusler om sabotasje. Og det er trusler som går på å kunne sette ut særdeles viktige funksjoner i samfunnet vårt. Så her er det ingen grunn til å ikke være årvåken. Jeg er veldig glad for at Forsvarsdepartementet og Justisdepartementet og også mange andre offentlige etater nå bidrar godt inn for å løfte fram dette feltet. Særlig så er jeg opptatt av det initiativet som NSM har tatt om å få til en strategi for å bedre sikkerheten. Og jeg tror at en slik strategi, men ikke bare den, også en slik konferanse som avholdes i dag, kan bidra til å også få aktørene ut i næringslivet og det private til å se på dette som et område som må opprioriteres. Sikkerheten, det er et lederansvar, og derfor så ønsker jeg virkelig at det er mange toppledere blant dere som er i salen i dag. På myndighetsnivå så er det et sektorprinsipp, og det betyr jo at hver statsråd har ansvaret i sin sektor. Hver enkelt virksomhet har derfor en viktig rolle å spille i sikkerhetsarbeidet. Og jeg må si med min erfaring både fra privat virksomhet og i offentlig sektor at jeg nok fortsatt har litt vanskelig for å si at vi tar dette ansvaret nok alvorlig, hver på vår tue.